President. De siste tiårene har verden opplevd store fremskritt, men de siste årene har vist at fortsatt fremgang ikke kan tas for gitt. Tragedien i Syria tynger oss alle og demonstrerer et utenrikspolitisk alvor ingen kan løpe fra. Over 130 millioner mennesker verden over har behov for akutt nødhjelp på grunn av krig, konflikt og naturkatastrofer. Manglende global problemløsning og geopolitisk ubalanse gir økt usikkerhet og uforutsigbarhet. Det nører opp under destruktive krefters utbredelse i Midtøsten og andre steder. Fra folkeretten til frihandel, fra menneskerettighetene til de humanitære prinsippene, er flere av bærebjelkene i dagens internasjonale orden under press. Men i et stadig mer krevende utenriks- og sikkerhetspolitisk landskap etterlater Norge seg tydelige og viktige fotavtrykk. Vi fører en utenrikspolitikk som fremmer norske interesser og bidrar til styrket internasjonalt samarbeid, til stabilitet, til fred, til utvikling og til å lindre nød. President, vår politikk må forankres i de verdiene vi deler med våre venner og allierte. Vår politikk må ta dagens store utfordringer på alvor, og det har fått konsekvenser for årets budsjett. Akutte og omfattende kriser i Midtøsten og Afrika gjør at regjeringen følger opp og fortsetter med tidenes humanitære krafttak i norsk utenrikspolitikk. Regjeringens samlet bidrag til humanitær bistand har økt med 50% siden 2014 og er på over 5 milliarder for 2017. Norge er allerede blant de største humanitære bidragsyterne i Syria. Vi tok initiativ til giverlandskonferansen i London tidligere i år, og det er avgjørende at vi bistår nabolandene som tar imot store flyktningestrømmer fra Syria. Den humanitære innsatsen må ses i sammenheng med strategien regjeringen nå utarbeider for sårbare stater. I strategien vil vi legge vekt på forebygging, fred og forsoningsarbeid, institusjonsbygging og næringsutvikling. De langsiktige prioriteringene regjeringen legger til grunn i utenriks- og utviklingspolitikken styrkes med dette budsjettet. I de siste årene har Norge tatt en internasjonal lederrolle i en satsing på utdanning. Regjeringen vil fortsette å styrke satsingen på utdanning i land rammet av fattigdom, krig og krise. Bevilgninger til utdanning er doblet siden 2013. Helse forblir en sentral pilar i utviklingspolitikken. Bevilgningene er økt fra om lag 2,5 milliarder i 2013 til over 3 milliarder i dag. Vi forblir også en av de største finansielle bidragsyterne til FN, og vi arbeider for å styrke menneskerettighetene både i FN og på landnivå. Regjeringen satser på næringsutvikling i utviklingsland. Bevilgningen til Norfund har økt med 25% i regjeringsperioden. Vi øker også satsingen på fornybar energi. Vi bidrar med å bekjempe klimaendringer gjennom strategisk klimafinansiering, blant annet til det grønne klimafondet. Regjeringen har samtidig fortsatt arbeid med å redusere og konsentrere både antall land og antall avtaler i utviklingspolitikken. Vi har gått fra ca. 7000 avtaler i 2013 til ca. 4000 i dag. Vi fortsetter også vår store satsing på nordområdene og øker bevilgningen med over 500 millioner. President, det er en styrke for Norge at det er tverrpolitisk enighet om hovedlinjen i norsk utenrikspolitikk. Budsjettet for 2017 ivaretar våre sentrale norske interesser. Med budsjettet bidrar vi internasjonalt sammen med våre venner og allierte og viser at Norge tar internasjonalt lederskap på flere sentrale områder. President, de europeiske landene er Norges naboer, venner og viktigste handelspartnere. Derfor må norsk utenrikspolitikk begynne i Europa. Gjennom EØS-avtalen, Schengen-avtalen og våre øvrige avtaler med EU deltar Norge aktivt i det europeiske samarbeidet. EUs indre marked, som vi er en del av gjennom EØS, er Norges desidert viktigste marked. Enkelt har tatt ordet for å trekke Norge ut av EØS-samarbeidet. Som brexit-tilhengerne i Storbritannia vil man erstatte EØS-avtalen med en frihandelsavtale med EU. Da er det viktig å minne om at EØS-avtalen gir norske bedrifter full adgang til EUs indre marked, nettopp ved at vi følger det samme regelverket som EU-landene. Og avtalen er dynamisk, og regjeringsplattformen er klar. Det er i Norges interesse å hegne om EØS-avtalen og øvrige avtaler med EU. Samtidig er det også i vår interesse å opprettholde et like tett handelspolitisk samarbeid med Storbritannia og like god adgang til det britiske markedet som i dag når Storbritannia forlater EU. President, jeg har merket meg den brede støtten til EØS-midlene. 2017 er siste året med bevilgning fra Stortinget under EØS-ordningen for perioden 2009-2014. EØS-finansieringsordningen for perioden 2014-2021 er på 2,8 milliarder euro, og forslaget for 2017 er på 370 millioner kroner. Strategisk bruk av disse midlene er en viktig del av denne regjeringens aktive europapolitikk.
Forhandlinger med mottakerlandene er godt i gang, og det tas sikte på ferdigstillelse av alle avtalene i løpet av 2017. Det er allerede signert avtaler med Romania, Slovakia og Bulgaria. Midlene rettes inn mot felles europeiske utfordringer, herunder vekstkraft, forskning og innovasjon, miljø, energi- og klimatiltak og asylmigrasjon. President, Norge har formannskapet i det nordiske samarbeidet i 2017. Vi er opptatt av at det nordiske samarbeidet skal være relevant, effektivt og ha omstillingsevne. Med utgangspunkt i de tre hovedsporene vil fagdepartementene som initiere prosjekter som omhandler integrering, grønn omstilling, helse, i tillegg til utenrikspolitisk institutsamarbeid og energisamarbeid. President, Svalbard-budsjettet legges frem årlig, samtidig med statsbudsjettet skal gi Stortinget en oversikt over regjeringens satsinger for øygruppa. Regjeringen vil ha en sterk norsk tilstedeværelse og suverenitetshevdelse i nordområdene. Stortinget har nylig behandlet den nye meldingen om Svalbard. Meldingen går gjennom alle sider ved Svalbard-politikken, alt fra lovgivning, miljøvern, forskning, høyere utdanning, samfunnssikkerhet og beredskap og næringsvirksomhet. Det er bred politisk enighet om norsk Svalbard-politikk. Vi skal ha en fast håndhevelse av suvereniteten, overholdelse av Svalbard-traktaten og kontroll med at traktaten blir etterlevd. Vi skal fortsatt ha en forutsigbar myndighetsutøvelse og en god samfunnsutvikling på Svalbard. I meldingen understreker regjeringen at de overordnede målene for Svalbard-politikken ligger fast. Det å ha en langsiktig og kontinuerlig Svalbard-politikk kan vise seg å være vellykka for utviklingen på Svalbard. President, kullselskapet Store Norske har tradisjonelt vært en av bærebjelkene for Longyearbyen-samfunnet. Selskapet har de senere år møtt utfordringer, og Lunkefjellgruva i Svea står i dag i driftshvile. Regjeringen understreker at dagens Longyearbyen-samfunn fortsatt skal være et familiesamfunn. Longyearbyen skal være et sted hvor norske familier ønsker å leve i en kortere eller lengre periode. Dette har Stortinget sluttet seg til. Regjeringen har gjennom 2015- og 2016-budsjettet allerede bevilget betydelige midler til omstilling, sysselsetting og videreutvikling på Svalbard, samtidig som det foreslått en rekke nye tiltak i budsjettet for neste år. Forskning og høyere utdanning er et av de viktigste satsingsområdene for norsk aktivitet på Svalbard. Regjeringen vil styrke norsk vertskap og koordinering av forskningsvirksomheten i Ny-Ålesund. Regjeringen foreslår derfor blant annet å bevilge 20,5 millioner kroner i 2017 til oppføring av et nytt fellesbygg inn i Ålesund. Bevilgningen vil gå over Klima- og Miljødepartementets budsjett. President, overvåking og varsling av flom og skred bidrar til å redusere skade ved alvorlige hendelser. For å gi Longyearbyen sine innbyggere økt trygghet for vinteren 2016-2017, planlegger Norges vassdrags- og energidirektorat i hovedtrekk å videreføre snøskredvarslingen på Svalbard, slik den ble etablert i januar 2016. Regjeringen foreslår å bevilge 1 million kroner over Olje- og energidepartementet sitt budsjett til dette formålet. President, regjeringen ser et behov for økt kontroll samt tilstedeværelse fra sysselmann på Svalbard ved Svalbard Lufthavn. Det foreslås derfor i statsbudsjettet for 2017 å øke bevilgningen til sysselmann med 7 millioner kroner. Dette vil styrke sysselmannens politiavdeling med tre stillinger til blant annet økt kontroll og tilstedeværelse ved Svalbard Lufthavn. Styrking av sysselmannens politiavdeling vil også bidra til å høyne den generelle beredskapen på øygruppa. Så, president, til det spørsmålet som representanten Bård Vegar Solhjell reiste knyttet til avtalen med Kina. Jeg må bare ta det forbeholdet at jeg har naturlig nok ikke sett avtalen, men det er ingenting i den avtalen som skal hindre Norge fra å ta opp også det man fra motparten vil kunne betegne som kritiske saker eller vanskelige spørsmål. Så det må ikke herske noe tvil om at det svaret som statsministeren her har gitt, det er også sånn avtalen skal forstås og vil bli behandlet fra norsk side. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Annike Huitfeldt. Det er litt Liv Signe Navarsete. Huitfeldt. President, Aspaker sa i sitt innlegg at hun og regjeringen hadde økt satsingen på fornybar energi. I 2014 så var den posten på 1,3 milliarder, og i det som er regjeringsforslag nå, så er den på 470 millioner. Jeg kan vel ikke akkurat se at det er en satsing, det er en relativt stor reduksjon i denne budsjettposten. I tillegg så lurer jeg på om statsråden er enig med regjeringspartikollega Tybring-Gjedde om at det er nødvendig å reforhandle EØS-avtalen.
President, jeg ber forståelse for at det første spørsmålet om jeg får lov å undersøke, skal jeg komme tilbake og svare på det. Når det gjelder EØS-avtalen, så er regjeringen helt tydelig på at det er den beste avtalen Norge kan få når det gjelder å sikre markedsadgang for norsk næringsliv og norsk industri. Og det er dessuten en avtale som også gir oss muligheter til å ha samarbeid med EU på en rekke andre områder. Det er en så viktig avtale at den må vi hegne om. Men det er vel sånn at ingen avtale er perfekt. Vi sitter ikke ved bordet når beslutningen tas, men dersom vi engasjerer oss i viktige saker og tidlig i prosessene i EU, så har vi faktisk gode eksempler på at da får vi også mulighet til å komme til bordet. Vi får mulighet også til kanskje å oppleve å få gjennomslag for våre synspunkter. Så EØS-avtalen, den kan ikke røres. Den er så viktig for norsk næringsliv og så viktig for norsk velferd at den ligger til grunn, og den skal ikke røres ved. Flere representanter har vært inne på den akutte humanitære katastrofen som utspiller seg i Aleppo. På slutten av året så er det jo slik at regjeringen ofte har noen budsjettposter hvor man ikke har brukt opp alle pengene. Vil Aspaker i samråd med utenriksministeren vurdere å øke den humanitære støtten til flyktningekatastrofen i Aleppo, basert på at det kan være noen gjenværende midler i utenriksdepartementet som kan bidra i denne svært vanskelige situasjonen? Statsråd Aspaker. President, jeg deler representanten Huitfeldts store bekymring og, over den tragedien som vi ser utspille seg i Syria. Men det kan ikke være noe tvil om at Norge har absolutt tatt på seg ledertrøya. Vi tok initiativ til giverlandskonferansen. Vi har forpliktet oss til store donasjoner til Syria fremover. Og vi vil gjøre alt vi kan for å bidra når det er behov for det. Så la det ikke herske noe tvil. Syria har, og nabolandene som også har store forpliktelser og byrder som følge av alle flyktningene som er der. Dette har absolutt topp prioritet fra norsk side. Neste replikant er Liv Signe Navarsete. President, for få veker siden kunne regjeringens fiskeriminister Per Sandberg melde at om det hadde vært en folkerøsting for eller mot EØS i dag, ville jeg stemt nei. Det er tvilsomt om EØS-avtalet er nødvendig for å sikre eksporten av fisk. Mellom annet har forskere ved Universitetet i Tromsø reknet ut at forskjellen på dagens tollbelastning og denne i ytterste fall ville kunne risikere ved å si opp EØS. Avtalen og gått ende til vår opphavelige handelsavtale med EU utgjør bare 1,8% av eksportverdien. Kan statsråden, som inntil nylig selv var fiskeriminister, forklare hva dagens fiskeriminister ikke har forstått når han ikke tror at Norge er avhengig av EØS? President, regjeringsplattformen er helt tydelig på at regjeringen bygger på EØS-avtalen, og den er utrolig viktig. Både for norsk fiskerinæring, men for både varer og tjenester fra mange andre sektorer som har EU-markedet som sitt viktigste marked. 80% av norsk eksport går til EU. Så har jeg også merket meg at Sjømatalliansen i Norge er altså de fremste pådriverne nå for både å ta vare på EØS-avtalen, men selvsagt, de har store ambisjoner for vekst i sin næring, og de ønsker seg også flere markeder. Så jeg ser også at de jubler over det som har skjedd i forhold til Kina i dag, for det er et viktig marked. Men også fra sjømatnæringens side er man veldig tydelig på hvor viktig EU-markedet er. Navarsete. Takk, president. Det er veldig bra det som har skjedd i forhold til Kina i dag, og så sant det ikke legger munnkorg på Norge i noen sammenhenger, så er det enda bedre. Det er også slik at fiskerinæringen har lenge, i veldig, veldig mange år, har sagt at nå går det ille. Både i forhold til at det er problem med EØS, altså i det europeiske markedet, det har vært problem med det russiske markedet, det har vært problem med ulike markeder, men likevel så har jo fiskerieksporten øket
år for år, heldigvis. På grunn av at vi har dyktige folk, vi har fantastiske råvarer, og vi har råvarer som ei heil vær etterspør. Men spørsmålet mitt, president, det er hvordan kan en i regjeringen leve med at det ene regjeringspartiet fremmer merknader og uttaler seg som motstander av EØS-avtalen, mens statsråden nå sier at den skal ikke røres vi. Kan en igjen tale med to tunge i denne regjeringen som en stadig vekk gjør? Statsråd Aspaker. President, jeg har merket meg at i mange partier går det mange prosesser nå knyttet til programarbeid og så videre, og det er en del av det politiske arbeidet. Men så er jeg like tydelig på at den regjeringsplattformen som alle statsråder er forpliktet på, den ligger fast, og statsministeren har også vært veldig tydelig på at for Høyre er det uaktuelt å sitte i regjering som svekker EØS-avtalen. Og selv om norsk fiskerinæring, ja, altså vi kan si at man har vært veldig heldig med alt det trøblet man har hatt, enten det er Kina eller Russland, som var stengt over natta i den perioden jeg var fiskeriminister, så har man altså greid å finne nye markeder. Men vi har jo en ambisjon om at vi skal mangedoble produksjonen av laks, ørret, og det betyr at vi må finne oss større markeder i fremtiden, og derfor er jo blant annet det som har skjedd med Kina i dag så fantastisk viktig, for det er et så stort og viktig marked for norsk fisk. Neste replikant er Trine Skei Grande, deretter Bård Vegar Solhjell. President, statsråden sa at hun ikke hadde sett avtalen som er gjort med Kina. Så da er det kanskje dårlig gjort å bruke formuleringene som står i den. Den er ganske kortfattet og lett å lese. Vi hadde heller ikke sett den før debatten i morges. Og i avtalen så står det et punkt nummer tre, der det står at man ikke skal bryte med Kinas interesser eller major concerns, hvordan det vil bli sett på, og ikke at man skal undergrave noen av interessene dem, eller om man skal avstå fra ting som igjen kan ødelegge de bilaterale relasjonene. Er statsråden sikker på at det hun forsikret i innlegget sitt om at dette gir Norge full mulighet til å kritisere, er mulig med det punkt nummer tre i denne avtalen? Statsråd Aspaker. President, jeg viser til det statsministeren har svart og hennes redegjørelse tidligere i dag. Det er ingenting i denne avtalen som skal forhindre Norge til å ta opp også de mer kinkige eller kritiske spørsmålene. Men for øvrig så ber han forståelse for, jeg har ikke lest avtalen, jeg har ikke hatt mulighet til å sette meg inn i den, og jeg vil jo vise til da at så snart anledningen byr seg, og utenriksministeren kommer til Stortinget, så vil man jo få mulighet både å ta reise spørsmål, og til å få mulighet til å gå mer i dybden på den avtalen og den teksten som nå ligger på bordet. Neste taler er Bård Vegar Solhjell. President, vi får sikkert sjanse til å komme tilbake til det, men jeg oppfatter svaret til statsråden som ganske avklarende. Nemlig at vi står fritt til å uttrykke de kritiske eller andre merknadene vi måtte ha når vi gjør det, innen rammen av et ellers tett samarbeid mellom to land. Og jeg oppfatter også sånn at hun bekrefter at vi kan gjøre det på samme måte som vi tidligere gjort, eller gjort over et annet land. Så president, når det gjelder den lille disputten med EØS-avtalen, så trenger man jo hverken være enig i representanten Tybring-Gjeddes eller Aspakers syn på det her. Man kan ganske enkelt lese teksten, det som faktisk står i merknaden. Og det som faktisk står i merknaden er at komiteen understreker at EØS-avtalen har fått noen uante negative konsekvenser, og at man må arbeide for å forbedre betingelsene med sikte på norske interesser. Og det, president, ser jeg på som et stort framskritt i retning av å erkjenne noen faktisk eksisterende problemer. Så la meg spørre på en sånn måte da. Er statsråden enig i det en samlet komité skriver?
Statsråd Aspaker. President, jeg har ikke deltatt i behandlingen i komiteen, men jeg har forstått at det kanskje har sneket seg inn en feil her, og at det kanskje ikke er et flertall bak denne merknaden, sånn som det, sånn som det kan fremgå av innstillingen. Men det tror jeg vi kan komme til å få oppklart senere i debatten. Og så har jeg bare lyst til å si at det spilles høyt fra de som ønsker å si opp EØS-avtalen. Altså, vis meg den avtalen som skal kunne matche den tryggheten som EØS-avtalen gir, både når det gjelder tollfri adgang, men også når det gjelder alt det andre regulatoriske, som i en sånn handelspolitisk sammenheng i dag kan være vel så trøblete mekanismer å møte når man skal eksportere. Så jeg tror man tar seg i grunn ganske så mye vann over hodet når man viser til blant annet Sveits, som på alle disse årene hvor man har drevet å forhandle avtaler, er kommet bare halvveis til mål, og hvor man til alt overmål nå møter et EU som stiller tydeligere krav i forhold til hva motytelsene skal være hvis man skal få større innrømmelser.